Å finne broderier på en sånn skålspenne, det så unikt at man tror nesten ikke det sant. Vi som jobber med tekstil, vi vanligvis fornøyd om vi har et tekstil som 1 centimeter stort. Og utgangspunktet her, at vi har faktisk nesten 11 centimeter med tekstilrester, jo i seg selv ganske unikt. Og at vi da også finner broderi og rester etter dekor helt enestående. Bra dag på jobben. En fantastisk dag på jobben. Jeg tror jeg i hvert fall har telt 8 ulike tekstiltyper, og de fra å være av en særdeles fin kvalitet til en litt grovere type som her oppe på skålspenna, men her har du også broderiene i tillegg. I grava så ble det, av tekstilredskaper, så ble det funnet 2 ullkammer, og vi har et spinnehjul, og vi har en liten kniv som også kan være brukt for å skjære tråd og sånne ting. Vi har også restet en sigd i grava, og sigder jo også noe man kan sette i sammenheng med høsting av ingredienser til å farge tekstil, for eksempel. Sigda forholdsvis liten, så det ikke en vanlig grassigd. Så den sigda kan også være en del av de her tekstilredskapene som hun har brukt i arbeidet sitt med å tilvirke tekstiler. I vikingetid så regner man at for å tilvirke nok tekstil til en familie, så det jo ikke sånn i dag at alle får et nytt plagg i løpet av året. Da går masse plagg i arv, men for å tilvirke tekstil som nok til å berge en familie gjennom et år, så det et helt årsverk av arbeidstimer. Og hvis man tenker i forhold til tilvirkning av seil til vikingtidsbåter, så sier man det at for å få materiale til 1 seil, så tar det cirka ulla fra 2000 sau. Og det noen som har regnet litt på det her, og når det ble gjort, så tenker man at har man regnet på at arbeidstid og råstoff, for eksempel til et vikingtidsseil, i dagens verdi mellom 15 og 20 millioner kroner. Oi, shit. Ja, så når hun har fått med seg 8 typer forskjellige tekstil i grava, altså det ordentlig verdifulle gravgaver hun har fått med seg. Jeg vil tro at tekstilene i grava her har hatt en like stor verdi, om ikke større enn de gjenstandene hun har fått med.